Hej, jeg får lukka vise der hvordan du skal gjøre at du skal logge av for å komme av Teams skal i jokken. Du først inn av office.com. Du skriver opp i browseren office.com, og så skal du logge av. Hvis du nå ikke logger av som du selv eller sjølver og æren, så må du lukka logge av. Nå skal du logge av som en bruker som du finner for okken. Så skal du logge av, klikke her, logge av, eller her oppe i ångstene. Vi får trykke her, logge på. Så skriver du brukar eller mailadressen som du finner fra Synergi i samband med Skype. Jeg får skrive til dømes visa, hesa mailadressen vi her, så les. Og så får jeg inn av neste, klik mailadressen, og så skriver jeg password her, logg på. Og så kan du si ja eller nei. Jeg sier bare ja til andre på om du skal logge inn. Hvis du legger av, så er det kanskje smart at du logger av, men så bare ja, du kan bare si nei. Så kommer du inn av portalen av forsøgene til portalen Office.com, og til i samband med hentan-brukeren som jeg har funnet tillåta. Dette kjenner du ganske, og her er adgang til alle forrytene som hører til denne brukeren. Og i det skal vi bare bruke Teams, så vi får klikke av Teams. Og så er du av Skype, lukket av Teams. Hvis det er så leis at du først hentan kommer fram til HP du først, så skal du ikke fære inn og hente Windows-appen. Du skal ikke gjøre hatt. Du skal bruke hesa lansjene, bruk web-appen i stedet. Det er så skal jeg gjenge fyrt av netten og til din browser. Hvis du truster hentan, så downloader du programmet, og kanskje heter det fram undan, og det kan komme krampelasje ui til din egna brukere. Så vi får be at truster av bruk web-appen i stedet. Og jeg kan ikke gjøre det ned, jeg tror ikke gjøre det bare nå. Dette her er så Teams, og jeg skal noen for at jeg kan her funker her i vre, og vi får gjøre team her oppe, og vi får eisen et lodtake eller opprette et team. Så dette her kan det fyre seg. Så du skulle gjerne se at du skal nummer, eller så skal dato og klokkeslett her, så er det her som du skal lodtake. Så sittes vi av Teams, og da skal jeg begynne, og logge gjerne av Sinter og Aren så du tjekker, og minst tjekke at du har hataler og alt det her rigger. Takk for det, og vi tar rast.